Hei, kjære landsmøte. Jeg veldig sterk tilhenger av NATO, og jeg veldig glad i det norske NATO-medlemskapet. Det gjør at vi trygge i Europa og i Norge. Jeg også veldig sterk tilhenger av et sterkt forsvar. Det bidrar til trygghet. Det som ikke bidrar til trygghet, atomvåpen. Jeg bekymret for den store mengden atomvåpen som fordelt på etter hvert veldig mange land. Jeg blir også veldig bekymret når jeg hører trusler om å bruke de. Jeg blir bekymret når statsledere skryter av hvor stor atomknapp de har. Og jeg bekymret eller redd for at noen av de våpnene kan komme i feil, eller skal vi si farlige hender. Nå har vi et rammeverk som gjør det mulig å forby atomvåpen. Landsmøtet skal nå ta stilling til om Norge skal signere FN-traktaten som forbyr atomvåpen. Dette har vært vanskelig for oss, fordi vi har så veldig gode venner i NATO. Men jeg tror kanskje tiden inne nå til at vi tar en aktiv rolle og snakker med en tydelig stemme til våre venner i NATO. Vi skal snakke med dem, og vi skal snakke om hvordan vi kan få til et forbud og en gjensidig nedrustning. Dette etter hvert veldig mange som mener. Nobelkomiteen sa at et forbud sannsynligvis avgjørende på veien til en atomfri verden. Den internasjonale Røde Kors-komiteen har sagt at dette den store mangelen i vårt felles internasjonale regelverk. Jeg merker også at det flere og flere forsvarstilhengere og NATO-tilhengere her hjemme begynner å ta til ordet for det samme. Jeg tror at det nå flertall i denne salen for at vi skal si ja til at Norge skal gå foran, signere traktaten og jobbe med våre venner i NATO. Jeg vil derfor oppfordre redaksjonskomiteen til å komme med et tydelig forslag. Jeg tror vi trenger å være tydelige. Et tydelig forslag ikke å si at vi over tid skal jobbe for nedrustning. Det en selvfølgelighet som alle enige om. Tydelig å si at Arbeiderpartiet skal jobbe for å signere avtalen. Jeg har tre barn. Mange i salen har barnebarn. Vi skylder de den tydeligheten. Tusen takk.